Ellen, hvorfor vil du lage denne filmen her? Jo, jeg har jo selv en bror som har vært ute og inn av psykiatrien i 30 år. Jeg har en far som var psykiater, mor som har jobbet innenfor, er pensjonert sosionom. Jeg har tidligere laget filmer om psykisk helse, både Indian Summer, hvor jeg fulgte broren min, og et par andre filmer. Og så er det et område jeg ikke har turt å gå inn i, og det er bruken av tvang i psykiatrien. Og så tenkte jeg først at jeg har jo på en måte vært et tidsvitne gjennom mange år, og har hørt mange historier og snakket med mange mennesker gjennom research. Og så tenkte jeg sånn, kanskje jeg bare skal gå til Brennpunkt. Men så tenkte jeg sånn, det er mye mer interessant å lage filmen og sette de kunstneriske rammene selv på en tematikk som er vanskelig å formidle. Så derfor vil jeg også skape min egen fiktive TV-kanal. Og en liten anekdote, så har journalist fra Brennpunkt vært og sett filmen for sin research. Hvem er målgruppa, tenker du, for en sånn type film? Nei, altså veldig mange mennesker jobber jo i helsevesenet i Norge, 500 000. I tillegg så er det jo mange pasienter og også veldig mange pårørende som står i situasjoner, eller kanskje en onkel, tante, bestemor, fetter, kusine som har opplevd mye av det. Og så tenker jeg også journalister, mediefolk, advokater. Men så er vi alle pårørende gjennom livet selvfølgelig, så ja, det er... Det angår mange. Kan måtte ta den avveiningen om de skal be om en tvangsinnleggelse, for eksempel, så vil det kanskje være en film. Ja, det er litt dilemma vi så her, da, at ofte så får familien den jobben, for legene fraskriver seg ansvaret, da, for de er jo, det ødelegger jo relasjonen til familien. Men det er egentlig legen og sakkyndige, eller andre som skal ta den avgjørelsen. Da. Mm. Og Turid, du er jo i filmen Randi hovedfiguren, og i virkeligheten så er du utdannet sykepleier, skuespiller og medieviter, og har journalistbakgrunn. Og i filmen er du pårørende til en psykiatrisk pasient og nyhetsoppleser i Recovery Channel. Jeg lurer på, hvor stopper fagpersonen Turid og begynner karakteren Randi i filmen? Og hvordan kan du bruke din egen kompetanse inn i den tolkningen? Altså, jeg tenker jo egentlig at jeg ikke er noen fagperson i filmen. Helt i starten, og som vi så litt, så snakker jeg jo rett i kamera med noen anledninger for å på en måte avklare filmens premisser, da. Og det er jo mer som meg selv. Utover det så er jeg skuespiller og er Randi. Men selvfølgelig den bakgrunnen jeg har fra andre yrker og sånn har jo ja, for det første gjort at researchen kanskje har blitt litt enklere. Men så har jeg også fått veldig mye innblikk i menneskers livshistorier. Både da jeg var featurejournalist i 7 år og gjorde masse dybdeintervjuer om menneskers liv og om psykisk helse. Også som sykepleier da i psykiatrien. Så jeg føler kanskje at det har gitt meg bare et ekstra sånn engasjement og at jeg ser betydningen av på en måte, å fortelle de historiene til de menneskene som ikke så lett slipper fram. Da. For nyhetsbildet synes jeg jo er veldig preget av ja, en tabloid fremstilling av psykisk helse, og det er ikke så lett å få fram nyansene i historiene, så det synes jeg har vært, ja, har jeg fått med meg noe veldig fint at man kan gjøre med en sånn film. Mm, visst. Og, men det ser ikke ut som det er helt sånn vanlig med å lage hverken dokfilm eller fiksjonsfilm på. Hvorfor har du valgt å blande disse to sjangerene på den måten du har gjort? Jo, det overordnet på en måte, visjonen for meg er å lage noe som var autentisk og emosjonelt sant. Det gjør man jo både med fiksjon og dokumentar, men så er det også en del situasjoner man ikke kan gå inn i som dokumentarist, sånn som for eksempel en beltleggingsscene. Så der hadde jeg jo også sånn, at, sånn som jeg turde at jeg har kastet mennesker som har denne kompetansen og driver med det til vanlig, som faktisk er belteleggere. Det er litt feil å kalle de det, men de er jo psykiatriske sykepleier, men gjør dette. Og den scenen... ville jeg aldri fått så sann, på en måte. Eller jeg ville aldri fått tilgang. Mm. Mens det å bruke miljøarbeidere og psykiatriske sykepleiere som gjør dette til vanlig, ble veldig troverdig, og de selv har jo sett den og kommentert på den og sagt at det er akkurat sånn det er. Det er både vold og omsorg, for ofte så har de ikke noe valg. Av og til må de ja, bruke tvangsmidler, da. Men de kjente seg igjen i scenen, da. Og det synes jeg var et bra sånn kvalitets... Ja, du får ikke noe bedre skussmål enn det. Så nei, så, ja. Og noen av de er jo også, eller statister til vanlig, da, men så jeg prøvde å finne liksom i databasene til de forskjellige ting, rollen. Mange er jo seg selv i filmen, mens de som er skuespillere prøver å liksom finne den kompetansen som finnes i dem, for da sitter de i kroppen og de kan gjøre det. Men jeg tror jeg bare, for min del, så er det også litt mer
spennende å jobbe i det der feltet mellom dokumentar og fiksjon, og ja, det funket for denne filmen. Også det å ha denne TV-kanalen som en sånn plattform eller scene til å fortelle historier fra. Og så er jo nyhetene har jo sin egen dramaturgi, med tunge nyheter først, så litt lettere, og så gjerne litt håp, nei, litt kultur, og så håp og dyr gjerne innimellom. Og for vi var jo på NRK og gjorde research på dette her da, og så sa de, men nå må vi ha noe håp, nå er det bare tungt, nå må vi ha håp, nå må vi ha dyr. Og vi har også dyr. Ja. Så bra, og alle disse elementer kan vi se i The Recovery Channel 5. april. Ja, vi skal ha en litt annerledes distribusjonsløype. Vi slipper den ikke over hele landet på en gang. Vi slipper den litt sånn i bølger gjennom landet, samarbeid med Jack Filmbyrå, for at vi skal ha mye spesialvisninger og opplegg og forankre det lokalt i hver by, så strekker vi kinodistribusjonen over lengre tid da. Så vi kan være med, for det er en stort impact-arbeid og påvirkningsarbeid. Vi har også lyst til å gjøre og løfte denne debatten ut og opp rundt omkring i landet. Det trengs, helt klart. Tusen takk begge to. Takk.